Kjære venner, det er en stor glede å hilse dere til pinse. Pinsen er begynnelse på alt som heter kirke og misjon. Det er vårt felles opphav. Det er den hellige ånd som har ført oss gjennom historien. Det er den hellige ånd som fører oss sammen, som fører oss mot Gud. Pinsen er derfor også vår felles nåtid. Og fremfor alt er den vår felles fremtid. Den hellige ånd fører oss til det evige liv hos Gud. Jeg ønsker dere en velsignet pinsefest.